Nå skal dere få se på noe dritkult. Nå skal vi nemlig rett ut, og dette her, er en ranebil. Jeg kjører ranebil nå, og nå skal vi ut, og så skal vi møte veldig kul fyr, som faktisk en superhelt. Følg med nå, to sekunder. Og nå skal vi se på årets superhelt, det året som fremdeles er blant de fantastiske fire. Totalt fryktløs. Det er dødsbra, da! Jeg tenker at du kan bli fryktløs med en gønner rett i trynet. Du hadde det, hadde du ikke det? Ja, visst. Han kom inn i banken og siktet rett på meg, vet du. Det var en ganske stor bunke med sedler da, som jeg ga til kassereren. Og så hadde kameramannen så... Eller, så hadde kameramannen... Så hadde kassereren bare så vidt begynt å telle de pengene. Sett deg her, for du står vidt her borte, du. Står jeg her borte, ja. Helt spontant. Så opplevde jeg Guds kraft komme over meg, og jeg bare peker på han, og så sier jeg «Binder deg, Jesu navn!» Når jeg hadde sagt dette, «Jeg binder deg, Jesu navn», så løftet han i været og sikta over hodet mitt. Men jeg bare så vidt over håret sikta han. Og så trakk han av, og så klikket jeg i været. Når jeg skjønte at han var ute av dansen, så ropte jeg ut denne... Du er ute av dansen! Ja, altså, den retningen. Jeg sa vel noe sånt som at dette er bare en lek. Han er bundet til Jesu navn. Og da fikk kassereren litt mot, ser du, og reise seg og begynte å slåss med raneren. Nei! Ja da, så det blir ordentlig. Da må du begynne å slåss. Kom igjen! Ja, det føles bra, da! Det er sånn med damer på scenen. Det er det drøyeste jeg har sett. Dette er noe mer vold. Dette her er et ekte ran fra 1992. Hvor ble Beate nå faktisk beskrivet klimakset? Vi er nå på høyden. Her sto det da en annen kunde, akkurat her. Han sto klar med et askebeger, sånn svært, og slo raneren i huet. Og så datt han ned. Hva gjorde de andre kundene i kundekassen da? De lå flate alle sammen, eller nå? Nei, nå. Kan dere legge dere litt flate her? Kan dere gå litt ned på... Kan dere bare legge dere ned på gulvet? Var det snill? Bare legge dere ned på gulvet. Kom igjen. Alle sammen. Ned på gulvet. Her sånn skal alle ligge på gulvet. Kom igjen. Og så få med han her, for han har så fedt skalle. Faen meg, den er så bra. Og kamera, nå ruller kamera akkurat sånn, dette er action. Vent da, hei, hallo. Ja, men gjorde den aldri sånn da. Ok, folkens. Dette her skal vi nå lage en film av. En fantastisk detektivhistorie som kommer til å gå hver fredag fremover, helt frem til påske. Og da, hva prater du? Hva sier vi da? Run film. Det var et stort opplegg. Yes, mine damer og herrer, Vidar Lønn Andersen, Hans Brattrup. En applaus! Og Benny Borg! Ja, bra! Her er Benny Borg. Benny Borg burde jo vært engel, da. Og en glede da, for å møte deg her, for dette her er en engelskmann, akkurat som meg. Ok. Han synger så bra. Kan ikke du bare ta My Way, åpningsdropen på My Way nå? I love the end is near, and so I find the final curtain. Det er jævlig bra. Elvis, Benny Borg og Alex.